sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så begynner en ny bloggserie. I januar så la jeg og Pia ut en video med våre 10 tips til hvordan spare penger når det gjelder matbudsjett. Og den bloggserien her går litt under samme greia. Vi har alltid visse ting i kjøleskapet, fryseren, matskapet og i kottet. Og i den videoserien her så tenkte vi at vi kunne vise dere, eller fortelle dere litt om de faste tingene vi må ha på kjøkkenet hele tiden. Bare for at vi skal på en måte klare oss å lage middag og sånn. Vi begynner med kjøleskapet og kommer da til å gå gjennom de tingene som alltid er i kjøleskapet til meg og Pia. Som gjør at matlaging og sånne ting blir lettere. Noe som også gjør at vi slipper å handle inn nye ting hele tiden. Så det her er hva vi må ha i kjøleskapet. Først ut er selvfølgelig egg. Jeg og Guro elsker jo egg og bruker det veldig, veldig ofte. Du kan blant annet bruke egg til omelett og eggrøre som pålegg, eller selvfølgelig da til baking. Smør er jo også selvfølgelig en selvfølge i kjøleskapet. Du har jo forskjellige erstatninger for smør som vi også bruker, men vi passer alltid på å ha i hvert fall en pakke smør i skapet, for å bruke det da til steking, baking eller ellers i mat. Melk, der har vi alltid enten lettmelk eller mandelmelk. Det bruker vi til matlaging, baking. Vi drikker også lettmelk, men mandelmelka drikker vi ikke. Det er også godt til for eksempel da, til frokostblandinger, eller du kan ha det i smoothies og sånne ting. Tomater er en stor nødvendighet i hvilken som helst form egentlig. Som regel så pleier vi å holde oss til cherrytomater, men hvis vi vil ha det som pålegg, så kjøper vi da de store tomatene, men vi bruker det i salat, som lunsj, mellommåltid, ved siden av mat eller middagsretter, hva som helst. Det er også veldig godt å bare kneske hvis du får lyst på et eller annet, så er i hvert fall de spesielt de plomme cherrytomatene er veldig søte og gode, så de kan på en måte være en fin erstatning for noe snop for eksempel da. I likhet med tomatene så må vi alltid ha druer. Da synes vi de druene her er best, og de må være steinfrie. Jeg orker ikke sånn tull med å sitte og skulle finne steinen i druen, for den liker jeg ikke å spise. Så de her er perfekt. Jeg bruker det som regel til lunsj og mellommåltid på jobb. Det er veldig greit å bare ta med seg en 20 druer for eksempel, og så har jeg litt grann som jeg kan spise ved siden av lunsjen, og til et mellommåltid. Over til grønnsaker som vi absolutt alltid må ha i kjøleskapet, så ser dere her, det er avokado, søtpotet, løk og gulrot. For oss nå så er det viktigere å ha søtpotet i kjøleskapet enn vanlige poteter, for vi synes søtpotetene er bedre. Og det her er jo en veldig fin og grei ting å alltid ha tilgjengelig, for da har du tilbehør til enhver middag, eller du har faktisk en middag i seg selv ved å bare lage en risbolle eller noe sånt nå. Når det kommer til pålegg, så passer vi alltid på at vi har en type kjøttpålegg. Da ser dere at vi har denne pakka nå fra Rema til 30 kroner for kalkunrull, og du får ganske mye pålegg. Det som er kjekt med pålegg som det her, er at du kan jo også bruke det, for eksempel kutte det opp og ha det i en omelett, og da har du også lunsj eller middag en dag. Så har vi alltid leverpostei i kjøleskapet. Leverpostei er den store favoritten, uansett hvordan man vrir og vender på det. Og så har vi som regel en form for smørost. Akkurat det her er en baconost, men som regel så har vi en naturell ost. Denne kategorien kaller vi tilbehør. Det er ting som vi igjen alltid har i kjøleskapet. Vi har alltid lime og sitrondråper. Hvorfor vi ikke har fersk lime og sitron er fordi at de flaskene her holder seg mye lenger. Så har vi da knust hvitløk på glass, som er helt genialt. Vanlig hvitløk, vi har kaviar og majones. Det siste jeg vil nevne er yoghurt. Her ser dere to varianter. Vi passer alltid på å ha litt naturell yoghurt liggende. Guro liker også gresk yoghurt, men jeg synes den vanlige yoghurten er best. Det er veldig greit å ha ved siden av granola eller noe sånt noe til frokost. Du kan også ha litt fersk frukt til. Og så ser du en porsjonspose av favorittyoghurten min, og det er Q-frokostyoghurt med melon og passion.
Jeg pleier å passe på at jeg kjøper den store posen, men akkurat nå så har jeg bare de små liggende, for jeg hadde ikke den store posen jeg var i butikken sist. Det her er geniale mellommåltider, eller du kan ha det ved siden av lunsjen. Veldig, veldig kjekt å ha liggende, og absolutt noe jeg må ha i kjøleskapet. Hva er noe av det du må ha i kjøleskapet? Har du også noen av disse liksom staple-tingene som må være i kjøleskapet hele tiden? Så fortell oss hvilke det er, sånn at kanskje vi får noen tips. Kanskje det er noe vi går glipp av, som nå er kjempenyttig å ha i kjøleskapet. Hvem vet? Tusen takk for at dere så på, og så ses vi neste gang. Ha det!